prekte folk om fær når de ikke hadde TV og sosiale medier og forløste seg med. Ja, jeg som er en raring som snøtt nok har radio, kan ligge lange stønner og unders på det. Og lære noe nytt. Da er det ikke lenge før det går i stjernekamp. Og fire stjerner smitter, da blir jeg grundig snytt. Jeg sitter som en stutmål og hører preken gå. Og film og tv-serier som alle visst må se. Og prekte fart om fær når de ikke hadde det der. Av hos kåte handpatt. Ja, da sitter jeg her med Tom Charles og Ulla, som har åpnet Grautstua her på Drengen gårdsysteri i dag. Og hvordan har dere nå når alle sammen har reist? Det har vært en fin dag, har det ikke det? Det har vært helt overveldende, så nå begynner lufta å gå ut. Ja. Dere startet jo i dag, og dere har hatt underholdning her. Erik Lukashaugen og Bjørge Verban har spilt. Hvordan tok folk imot det? Det virker som de tok veldig godt imot. Det var god stemning her under teltet i dårlig vær, men det var mange som hadde tatt turen, og det overrasker meg. Jeg forsto at det har vært over 100 stykker her, ja. Ja, det stemmer det. Ja, kjempebra. Du, Tom Charles, kan du si litt om hva tanken er og historien bak Drengen gårdsysteri? Det startet egentlig med at vi kjøpte noen kuer, og så drev vi og undersøkte litt om å få mjølkekvote, men også med 5 kuer så er det vanskelig å få til levering til Tine på det, så da var det egentlig ideen med å foredle det selv da. Ja, og så har jo jeg vært på Skarstad da de åpnet gårdsbutikken, og Anette hun trakk frem at det kanskje mest populære der, det var rømmen og pultosten fra Drengen gårdsysteri. Det må jo være en bra tilbakemelding å få. Ja, det er veldig bra. Og det er all ære til Skarstad, de har gjort en bra jobb for oss. Ja, og som sagt så vet jeg at dere nå har jobbet veldig kreativt og hektisk nå for å få ferdig denne Grautstua. Kan dere fortelle litt om hva dere skal bruke den til først nå i sommer? Vi skal først ha et tilbud her fra torsdag til søndag fra klokka 1-5 og servere grøtmeny som vi har gjort i dag, samt kaffe og kaker. Så får vi se hva etterspørselen blir. Ja, og jeg kan bekrefte at grauten smakte veldig godt, så jeg anbefaler mange å komme hit og smake senere. Og så tenker jeg litt på hva kan dette bli fremover da? Ja, hva kan dette bli? Ja. For her ligger dere jo idyllisk til, og Grautstua har jo blitt kjempefin, og jeg vil tenke at det er mange som gjerne kan tenke seg å ta turen opp hit nå først i løpet av sommeren. Ja, det håper vi også, at folk støtter opp under oss, og for å få komme seg litt ut fra bykjerna og oppleve kafé og litt bondeliv her oppe. Ja. Kommer dere til å få noen flere kuer etter hvert, eller skal det bli noen flere dyr, eller? Nei, jeg vet ikke. Vi kommer nok til å holde på det nivå vi har i dag, vil jeg tro. Ja. Med kuene i hvert fall. Ja. Men du, jeg ønsker dere, ja, veldig bra, jeg ønsker dere bare masse lykke til. Tusen takk. Så tusen håper jeg at mange tar turen opp i løpet av sommeren. Å, hører preken gå. Film og TV-serier som alle visste.